Årbakke har hatt et ERP-system gående sist installasjon siden 2009. Vi har brukt mye tid opp igjennom for å finne et bedre system, og funnet til at Rambase er det beste for Årbakke AS. Jeg har tatt og samlet alle avdelingene og funnet spisskompetansen i hver avdeling, og sett i en gruppe for å være med og både finne systemet og nå etterpå å være de som er ansvarlige for installasjonen. Sånn at vi klarer å ta del i å lære eller bruke det systemet som allerede Rambase har. Ikke finne på alt nytt og prøve å oppgradere, men bruke det og tenke at Årbakke gjerne ikke har vært lurest på alt fra før. Sånn at nå skal vi lære oss å bruke det som Rambase har, og så skal vi spe på med litt spesialtilpasninger etter hvert, hvis det er det vi trenger. Så nå skal det bli deilig å kunne rapportere til styret samme dagen, så vi vet hvordan gikk butikken.